Bland grovbetong i en trommel når du skal støpe konstruksjoner som krever opp til maksimalt 1 kubikkmeter betong. Betong for støping består av sand, pukk, standardsement og vann. Start trommel og hell i litt vann. Bland 2 deler sand. En del standardsement. Og en del pukk med vann. Vær sparsom med vannet de første 4-5 minuttene, ettersom sementblandingen bløter seg opp når den blandet en stund. Betongblandingen skal ha en lettflytende, grøtliggende konsistens. Tilsett vann om blandingen kjennes tørr. Kjør trommel i minst 10 minutter. Tøm ut betongen i en trillebår. Spyl trommel ren med vann med en gang og tøm den helt. Bruk ferdigblandet grovbetong når du trenger en mindre mengde med betong. En 25 kilos sekk gir 13 liter ferdig betong. Hell en sekk med tørr sement i en større murbøtte og tilsett 3 liter vann. Bruk en boremaskin med turboblander og bland direkte i bøtta i minst 10 minutter.